Jeg er Stefan, etternavn Karadjov. Jobber i firmaet Nokas i 15 år nå, som jeg er driftsleder her. Vi driver med gjenvinning av bildekk, stål og aluminiumfelger og dekket sjøl. Vi hadde en litt mindre, det var ZW140, tror jeg. Men det var ikke nok for å flyte de tunge kassene som er lastet opp med stål. Så vi måtte gå over til store maskin, og da fikk vi den beste tilbudet vi fikk. Det fra dere, det fra Nasta, så det er veldig bra. Det går som en sveitsisk klokke, da. Nei, det er ganske moderne, og det har alt som man trenger. Det er ellers maskinen er helt upåklagelig. Vi er veldig fornøyd, rett og slett.